Aldrig så modig hövding på jorda kommer, så länge vind suser och sjö slår mot strand. Ut på tur, aldrig sur, så länge vind suser och sjö. Svitjod, 1000 år siden sist. Nå er jeg altså ute og går i vikingeleden. Samme tur som min far, Olav den Hellige, gikk når han skulle over til Gardarike. Den veien. Aldri så modig høvding på jorda kommer, så lenge vind suser og hav slår mot land. Ut på tur, aldri sur. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Hvorfor har engelskmennene hatt denne sangen på hjernen i 1000 år? Jo, det er på grunn av min far, den hellige Olav, som var og herjet borte i England, ja, for over 1000 år siden. Ja, for akkurat 1000 år siden, da ble jo jeg født. Aldri så modig høvding på jorda kommer, så lenge vind suser og sjø slår mot strand. Nå har jeg gått i hele dag, nå er jeg altså så tørst. Ut på tur, aldri sur. Så länge vind suser och hav slår mot land.